Kom igjen! 160! Hallo, velkommen til ny YouTube-film. Dette blir en kort og enkel video. Vi skal ha skamtung pushpress i dag. Det blir over 150 kilo i hvert fall. Kanskje enda mer. Følg med. Nei. Hva skjedde nå? Hva tenker du? Hva skjedde nå? Nei, 140. Føltes greit, så vi skal opp litt. Ja. Det er jo tradisjonell Big Baby. Litt hangover i dag, selvfølgelig. Men prøv oss på... Jeg tror faen meg opp med 160 i dag, altså. Ja. Hvor mange timer har du tog i natt? En. Ja. Noe sånn. En time. Og jeg har ikke spist heller. Så jeg er litt underskudd på energi og sånn, men... Det er jo stemningen da. Jeg får jo det opp, så det går fint. Du har ikke noen valg når jeg begynner med oss. Nei. Du vet, jeg velger alltid å gjøre det. Alltid å kose meg de dagene jeg vet jeg skal noen dagen etterpå. Ja. Det er dust. Bra du får litt mat etterpå da. Ja. Nå er det pushpress i dag. Vi har gjort pushpress i cirka en måned nå. Stemmer. Det er for å bygge grunnstyrken til kommende sesong, og så er det utrolig gøy øvelse også. Så nå er det 140 på stangen. Sist jeg trente det, så hadde jeg 3 toere. Så nå, hvis jeg får en god start, så kan jeg gå for reps. Og hvis jeg er latterlig lett, så går jeg tyngre for reps. Så det blir egentlig en rate underveis. Det er sånn jeg ofte gjør. Spesielt i sånne øvelser som er teknisk. For hvis du har god flow på teknikken, så har du en god dag. Da har det mye å si. Come on. Det vil jeg si, bare leke det lett. Jeg går heller litt tyngre. Ja. Ja! Kom igjen! 160! Pushpress! Beist i dag. Big baby beist. Kom igjen! Kom igjen! Det er jo lett! Kom igjen! Det er så sykt! Kom igjen! Herregud! Skjer meg! Faen, jeg er sterk da! Satan! Selv om jeg er full av syk, så faen meg knuser jeg dere. Holy shit! Jeg er her nå, jeg er så dårlig. Jeg var på å spy. Men, jeg tok ny PR, men jeg tok en trippel da, bare for å gjøre det ekstra. Ja, vi begynner nærmest til sånne Giant Strive-nivå. Helvete! Men den tenker, altså overfører, du ser så jævlig smooth det går. Ja, ja. Det er ingen heng. Nå er det bra. Åh, med noe hodepin. Hæ? Sitt deg ned. Kjelven er der. Jeg roer han, jeg. Godt jobbet. Takk skal du ha. Nå må jeg treffe. 150 for reps. Jeg har så lyst på 2. Det fikser du. Lett. Ja, men det går mye rygg. Altså, jeg har skuldre til veldig mye mer. Men ryggen hadde en jævlig dårlig vinter, så... Det kommer seg nå. Kom igjen! Ja! Nå er du i gang! Kom igjen! Push! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Push! Det var 2! Kom igjen da! Nå har jeg til! Skuldrene har 2 til, men kroppen... Jeg vil ikke fucke ryggen. Jeg er en god steam nå, så... Vær litt forsiktig. Ser jævlig bra ut. Men det er mye snert og mye power, så... Koser meg. Hvis dere skinner dere og får tribal tattoo, så blir dere 5% sterkere, bare det. Det er helt sant. Og hvis dere trener med singlet, så blir dere 10% sterkere. Det er der Big Baby har fått poweren. Nå skal jeg hente poweren fra denne her. Her er det en liten sånn her
energilager. Kom on! Det var det, kom on! Den gikk bakover, så jeg måtte slippe. Ja, jeg kroppet, for jeg så akkurat på kamera for å se at jeg hadde vinkel, så så jeg vekk ut i gulvet. Han var lett, men helvete, det... Det skrakket meg så jævlig. Når Big Bim begynner å fryse, da var han dårlig. Jeg ser litt på alt, starten nå. Jeg er helt ferdig. Helt like. Ja. Jævlig bra økt, jeg er veldig fornøyd. Pushet meg helt til grensen i dag. Og i tillegg til veldig dårlig, så er det, jeg kunne ikke gjort det bedre. Jeg er dritfornøyd, det er en sykje. Vi har spart beinøkten, vi har kjørt den jævlig hardt, men ja. vi tenker heller vise en enda sykere beinøkt senere. Stemmer det, så nå... Så fikk vi se pushpress denne gangen. Ja. Så veldig, veldig fornøyd. Og folk abonnerer. Ja, de må like å dele og abonnere, og så vise til alle. Alle må få være med på Strongman, gutter. Reisen. Reisen.